I denne videoen skal vi se på det vi kaller doble ulikheter. Her ser vi da et eksempel på en dobbel ulikhet, der vi ser at vi har to ulikhetstegn. Så vi ser her at x skal være mindre enn 2x pluss 2, og samtidig så skal 2x pluss 2 være mindre enn x pluss 3. Eller sagt på en annen måte, så skal 2x pluss 2 ligge mellom x og x pluss 3. Vi får da to ulike ulikheter som vi løser hver for seg. Så vi har ulikhet 1, det er at x er mindre enn 2x pluss 2. Og vi har ulikhet 2, at 2x pluss 2 er mindre enn x pluss 3. Mellom dem setter vi et tegn her. Det tegnet her betyr da og. Så vi løser da hver av disse ulikhetene hver for seg, sånn som vi har lært. Vi får da at x minus 2x er mindre enn 2. Vi trekker sammen x og minus 2x, og får minus x er mindre enn 2. Hvis vi nå ganger med minus 1 på begge sider, så husker vi det at vi må da snu ulikhetstegnet. Dette betyr at x er større enn minus 2. Jeg tar så den andre ulikheten. Vi samler x'ene på venstre side og tallene på høyre side og får 2x minus x er mindre enn 3 minus 2. Dette gir oss at x er mindre enn 1. Vi skriver det sånn for kompletthets skyld. Så vi står nå med at x er større enn minus 2, og x er mindre enn 1. Det vi er interessert i er å vite når begge disse to er sanne samtidig. For å sjekke dette, så kan vi lage det vi kaller en gyldighetstabell. Vi tegner da tallinjen her. X tar vi med de interessante tallene ved minus 2, minus 1, 0, 1, 2. Så for den første ulikheten, så hadde vi der at x skulle være større enn minus 2. Så den er gyldig her. Vi markerer da linjer med pil på enden. Det er fordi det går fra, men ikke med minus 2. For ulikhet nummer 2, så hadde vi at den var gyldig opp til 1. Hvis vi nå ser på ulikhet nummer 1 og ulikhet nummer 2 samtidig, så er vi interessert i når begge disse er sanne samtidig. Vi ser da at det er fra minus 2 til 1. Løsningen er da at x er element i mengden minus 2 fra minus 2 til 1. Eller vi kan skrive det som at minus 2 er mindre enn x er mindre enn 1. Og begge disse to skrivemåtene er da gyldige. Vi skal nå se på et eksempel til. Vi er her interessert i å vite når minus 2x pluss 1 ligger mellom 9 og 11. Her ser vi at vi kun har x i midten. Og når vi har kun x i midten, så trenger vi ikke dele opp ulikheten i to, men vi kan løse begge sider på en gang. Vi ønsker da for x for seg selv i midten, og kun tall til venstre og til høyre. Så vi begynner med å trekke fra minus 1 gjennom hele ulikheten. Så vi får 9 minus 1 er mindre enn minus 2x pluss 1 minus 1 mindre eller lik 11 minus 1. Trekker vi dette sammen, så får vi 8 mindre
mindre enn minus 2x, mindre eller lik 10. Vi vil nå dele på minus 2 gjennom hele ulikheten for å få x for seg selv. Og vi husker at når vi ganger eller deler på et negativt tall, så må vi snu ulikhetstegnene. Vi får da 8 delt på minus 2. Så må vi snu ulikhetstegnet her. Minus 2x delt på minus 2. Igjen snur vi ulikhetstegnet. Og vi får 10 delt på minus 2. Vi står da igjen med minus 4 er større enn x, er større eller lik minus 5. Og løsningen, vi skriver det da med det minste tallet først, sånn at vi får minus 5 er mindre eller lik x er mindre enn minus 4. Eller vi kan skrive det som at x er element i intervallet fra og med minus 5 til minus 4.